Nei, men det ikke jeg hører. Nei, men jeg gjør ikke noe ordningen i forhold til... Men det må jo være akkurat... Nå skal jeg finne en kalkulator, for hun må jo ha rent på solekortet. Ja, det holder ut! Nei, du kan ikke det, men hun har bare sagt det koster det per dag, hvis du kjøper solekort. Det som er viktig for meg, er å ha en god helse, og ha det godt med familien min, og ha venner. Det som er viktig for meg, det er godhet og kjærlighet. Det som er viktig for meg er at det er liv og røre i sentrum, at vi har en levende by i Flekkefjord. Det betyr at alle kan komme her og trives og ha det godt. Og hvis det er en levende by, så vil folk ønske å komme hit. Så det er viktig for meg.